5분만 기다려주세요. 나밖에 못 오는 날은 이거. 그래서 아이 내일 벌써 다 이랬어 여러분들 뭐 인기 벌어 나 너는 웃음 하더라고 어이 다니야 야 이거 야
veldig fart om fingeren. Ja, nå var det veldig bare går den. Dette skjer på året som sitter. Nå har jeg på den. Det är bara att gå på. Det är bara att gå på.